Imponerende, folkens. Ja, takk det samme. Veldig bra. Det er bare vondt i hoftene. Det går bra. Det går bra. Jeg klarer smerte, så det går bra. Jeg får med meg at Caroline sliter, og jeg får så fryktelig lyst til å hjelpe. Så jeg blir jo bekymret. Ja, ok, bare sett meg her to sekunder. Ikke det? Jeg skulder denne. Her er den jeg oppå. Den er oppå, men det går bra. For bare når jeg går oppå, så bare lener jeg meg frem, så får jeg liksom vekten opp for ryggen. Det er vanskelig liksom å... Og sette ord på ja, kanskje hvor imponerende denne etappen var av henne. Da. Jeg vet at hun sier seg fra hvis ikke hun har skikkelig vondt. Så dette, jeg visste at dette var beinhardt for henne. Karoline, ja. Men det går bra nå, for nå tok jeg alt trykket. Så nå bærer jeg bare med skuldrene, og det er mye bedre. Jeg er syk på deg. Ja. Dama har født for 10 måneder siden. Det er helt... Sjukt bra. Det er altså en prestasjon som ikke ligner grisen. Prøv selv å gå opp der. Jeg skulle ha født for 10 måneder siden. Det er helt dama gæren. Jeg beundrer henne enormt. Jeg løser steiner her, over. Løser? Ja, jeg har forsøkt. Ja. Det går bra, men jeg bare har utfordringer med bekken og rygg. Og da blir det på problemer når man skal bære på sekk. Og da kan ikke jeg ha sekken slik som man må ha den. Da blir det på utfordringer, og da gjør det vondt. Og så blir jeg en sinke, og så blir det bare masse følelser. Men det går bra. Jeg trodde ikke jeg skulle komme hit, så... Nei, det tror jeg ikke. Du er råsterk, Karo. Så det var det. Når man er sliten, så har man jobbet så beinhardt opp i hodet sitt, liksom. Det var sånn at man endelig kom fram, så er det liksom det at man faktisk klarte det, men det har kostet, liksom. Så er det bare kjedelig at man ikke vinner noe i gang.